Da er jeg på vei inn på yndlingssjappa med yndlingsbabyen. Skjønner meg ikke på folk som ikke orker IKEA. Jeg er ikke så glad i å feire bursdagen min, men hvis jeg først skal gjøre det, så tror jeg vil gjøre det her. Da har jeg akkurat vært hos tannlegen, og det gikk bra. Her er et råd, fordi det er så mange rundt meg som går sjelden til tannlegen. Og det får sine konsekvenser, for da tør man ikke å gå, da blir man bare livredd. Så gå ofte, gå en gang i året sånn som jeg gjør, så er alt alltid bra, og hvis det er noe gærent, så får man tatt det tidlig. Hei forresten, siden jeg har vært hos tannlegen her på Lørenskog, så har jeg satt datteren min hos mamma, og jeg er litt spent på hvordan det har gått, fordi nå er hun altså så redd for alle. Jeg var innom jobben her om dagen og hadde henne med. Hun begynte å hylskrike av alle hun traff. Det er skikkelig trist, så jeg er litt spent på hvordan det har gått. Så jeg får komme meg inn. Ville også bare fortelle, for jeg fikk ikke filmet så mye. Jeg var på IKEA i går og kjøpte et nytt skap til badet, fordi vi har hivet ut tørketrommelen og kjøpt en sånn kombimaskin, så da tenkte jeg skulle ha et skap over. Det skapet var jo for stort da. Det er for høyt. Jeg tenkte ikke. Jeg var så ivrig. Jeg bare dro rett. Jeg målte litt sånn kjapt, og så dro jeg av gårde til IKEA. Fløy rundt der, mistet både nøklene mine og nøkkelkortet mitt inne på IKEA. Så måtte styre meg og finne det og greier. Ordnet seg da det lå midt på gulvet i barneavdelingen. Noen hadde funnet og levert inn. Men uansett, så kjøpte jeg det skapet her, lå hele kvelden og skrudde og holdt på, og så innser jeg at bare sånn, jeg får jo ikke plass til det skapet, for jeg har jo en lampe inne på badet som står ut litt for mye. Så nå er jeg litt sånn der, kan jeg få skapet litt ned? Skal jeg liksom, jeg ser liksom for meg selv med motorsag, stå og liksom bare skjære av beina på det skapet her, eller veggene da på siden, og bare gjøre det litt kortere og tenke, er det litt sånn drøyt, eller går det an å liksom gjøre en sånn løsning med IKEA-møblene? Jeg skjønner at garantien ikke gjelder, men jeg tror det liksom hadde vært et perfekt skap hvis det bare var litt lavere. Nå får jeg komme meg inn. Nå med bistekaker og brun sås til frokost, det... Ja, det er saftige saker, du. Har litt sånn fredagsfølelse i dag, fordi det er fredag, ikke minst. Men fordi at i dag så er det fest på jobben. Var det veldig lyst her. Nissefest, avskjedsfest for en kollega som skal slutte. Så da skal jeg for første gang ha barnevakt, mens mamma tar seg et par timer fri. Shit, jeg var jo oppe til 11 i går. Går ikke vel? Det er jo helt vilt. Til å være meg. Skal faktisk ta dere gjennom rutinene mine en dag, for jeg har sykt bra søvnrutiner. Ikke nå, men til vanlig så har jeg det. Så jeg er alltid opplagt og aldri trøtt, for alltid den søvnen jeg skal ha. Og det er et par ting jeg har... Det er et par ting jeg gjør for å tilrettelegge det. Jeg prioriterer søvn veldig. Så, men det får jeg ikke gjort nå da. Men når det er sagt, så har jeg en baby som nå har lært seg å finne søvnen selv. Kan holde henne i armene, og så er hun veldig, veldig søvnig, men når hun er fortsatt våken, så kan jeg legge henne fra meg, og så blir hun liggende i stedet for å skrike. Så kan jeg bare gå ut av rommet. For første gang gjorde jeg det i går, og jeg var så stolt! Jeg har skapt et fungerende menneske. Jeg tror det hjelper den babyen her å bli en fungerende baby. Det er skikkelig, det blir jeg litt stolt av. Jeg blir så stolt av henne som er så flink. Forresten, vise deg situasjonen her. Jeg har jo kjøpt et skap da, til kombimaskinen vår, nå som vi ikke har tørketrommel lenger. Løp og går på IKEA og bare, ja, perfekt å ha et skap som går over vaskemaskinen. Ser du et lite problem her? Det er veldig ulikt meg å gjøre sånne her feil, altså. Men jeg tror jeg bare, jeg skylder på ammetåket faktisk. Så her har vi et par problemer, altså. Men vi har jo litt rom under her. Vi skal sage av noen centimeter her. Da kommer skapet litt lengre ned over maskinen, og det kommer seg under lampa. Hva gjør vi med stikkontakten? Jo, vi skal sage et hull inni her, sånn at stikkontakten er både litt på innsiden og litt på oversiden. Da kan jeg fortsatt bruke den til hårføner og sånn. Vi må også sage hull til ledningene, som du ser der. Til, altså slangene da. De må også få plass, og da må det sages hull. Ja, så vi skal rett og slett få oss et custom-made IKEA-skap. Det blir fint til slutt da, tror jeg, hvis vi får det til.
Og hver gang jeg ser en falsk plante som kanskje kan gå litt grann for å være ekte, så kjøper jeg den. Så den her også fra IKEA nå. Så deilig å slippe å passe på. Og så har jeg så vidt begynt å pynte bitte litt til jul. Og tatt frem juleklær. Altså her er liksom julegenserne våre. Og litt sånn hodeplagg og sånt. Juleantrekk til baby. Ja, litt mer der. Lurer på hva jeg skal ha på meg på nissefesten i kveld. Hei, Elisabeth Karevs YouTube-kanal. Takk for gode råd. Ja. Bloggerkamera her, dere. Bare nevner det. Pass deg. Roper du bloggerkamera, så får du det i pleisen, Sverre. Hvilken av disse er ikke en fun fact om Jonas? Nei. Dette er altså ikke en fun fact om Jonas. Alt det andre er sant. Blant annet dette her. Han har fått skryt for forhuden sin på Starbucks. Vet du hva? Har du aldri sett fin forhud før? Ikke på Starbucks! Av alle idiotiske hodeplagg. Jeg må ha den her. Jeg kommer til å stjele den her. Nei, den genseren har jeg og Stian. Jeg tenkte jeg skulle ha på meg den i morgen på rakfisklag. Ja. Ja, bilder. Fine, fine bilder. Det er akkurat sånn her fødsel, ser du. For det er filmeforbud, og det er veldig bra, fordi nå begynner folk å bli fulle. Hallo! Kristine Ernst! Julefødringen! Skål og takk for nå. Da har jeg fått på meg den her, som jeg ikke har stjålet, men lånt. Nå er det rakfisklag with the family. Sånn gjør man det, vet du. Nå fikk jeg brukt babymonitoren for første gang på rakfisklag. Så nå ligger baby og sover på soverommet, og jeg sitter og passer. Så det her er jo da altså familiens årlige rakfisklag hvert år, hvor det tar helt av. Jeg er litt glad for at jeg er sjåfør i dag og ikke skal drikke. Så da har jeg med meg baby også, det er veldig hyggelig. Hun ligger nå og sover på et soverom, og jeg får testa ut babymonitor. Så da sitter jeg med en sånn liten skjerm og kan se at hun sover. So far, so good. Selvfølgelig begynner gutta og skal ta håndbak. Ikke for meg, men for alle rundt meg. Åh, det savner jeg ikke altså, å være fyllesjuk. Nå er jeg på jobb og skal forberede Kjærlighet uten grensesending til i kveld. Og jeg oppdaga at dette her hodeplagget jeg hadde i går, den her kaka på hodet som jeg lånte på jobben på fest på fredag, skulle bruke på fest i går lørdag og ta med tilbake igjen i dag søndag, sånn at når alle kom på jobb på mandag skulle de se at oi, Elisabeth har ikke stjålet den, hun har faktisk lånt den som hun sa på fylla på fredag og levert den tilbake. Den glemte jeg på rakfisklaget. Og det irriterer meg skikkelig, men så tenker jeg on the bright side da. Da kan jeg kanskje, for jeg orker ikke å kjøre ut til Lillestrøm nå med det første og hente den hos kusina mi, men jeg kan kanskje låne den i hele desember. Så da kan det være mitt julehodeplagg 2019. Yes, yes, yes. Fart som den bråker. Men så er jeg jo ganske søt kjæreste også da. Selv om jeg ikke er fyllesjuk, og kjæresten min er den som sliter, så var jeg sånn, vet du hva? Peppes pizza til frokost vi bestiller. Greit for meg også å ha den unnskyldningen, er det ikke? Fy søren, så fantastisk det er å ha vært på fest og ha hatt det gøy, og ikke være fyllesjuk dagen etter. Oi. Ok, nå hører jeg at det er folk på huset her, så nå får jeg komme i hakk, og så... Jeg tror jeg vi sier takk for nå.